Hei, og velkommen til Webisodes. Jeg heter Jostein. Jeg heter Mats, og i dag er det 1. desember, nå nærmer seg jul. Og derfor skal oss på klubben og høre hva folk ønsker seg til jul. Hei. Hei, hva ønsker du deg til jul? Jeg vet ikke, iPad. Kult. Rasti? Ja? Rasti. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Jo. What do you want for Christmas? Portugal champion of the world of football. Ok. Hei, venn. Hun sa jobb. Du må være med. Hva ønsker du til jul? Hva ønsker du til jul? TV. TV, ok. Greit. Hei, Erik. Hva ønsker du til jul? At folk fra Sørfond lærer seg at jeg heter Erik og ikke Eirik. Hei. Hei. Hva ønsker du deg til jul? Nei. Mor di! Koselig. Penger. Hva for? Kan du kjøpe meg noe? Kjøpe hva? Ting. Ok. Ja, hva ønsker du deg til jul? Penger, rett og slett til bil. Ja, kult. Ok. Hva ønsker du deg til jul? iPhone 6. Hvorfor? Hvorfor? Fordi jeg ønsker meg en ny telefon. Hvorfor? Fort min er alt herpa. Har du herpes? Nei. Hva ønsker du deg til jul? Jeg har tatt det. Hvorfor? Ok, ja, det var alt vi hadde for i dag. Det var som skal folk ønske seg til jul. Jeg heter Mats. Jeg heter Jostein. Ha det.